Denne saken her blir bare større og større jo mer man setter seg inn i det. Men det her er en helt jævlig sak. Så jeg har lyst til å vise deg et lite utdrag fra Jeffrey Dahmers aller siste uttalelse i retten. Ta og se på det her. It is over now. I didn't ever want freedom. Frankly, I wanted death for myself. I knew I was sick or evil or both. I know my time in prison will be terrible, but I deserve whatever I get because of what I have done. Thank you, Your Honor, and I am prepared for your sentence, which I know will be the maximum. I ask for no consideration.